ære for den hellige Olav, konge og baker. Ingen person har preget landets sjel sterkere og dypere enn han har gjort. I fjor, da jeg forberedte Olsrud, tok jeg meg fore å lese prekenene av de norske biskoper ved det store Olavsjubileet i Trondheim og på Skikkestad i 1930. Jeg brukte særlig tid på biskop Peter Holmestads tanker. Bortsett fra at han hadde behov for å distansere seg fra venerasjonen av helgene, holdt han seg godt innenfor rammene av det en nasjonalsinnet katolikk kunne ha sagt. For felles for både den lutherske og den katolske feiringen var det en vekt biskopene og andre predikanter ga på det nasjonale. Men er det kanskje et element av ønsketenkning her? Til Olsok er det på sin plass å si at det ikke først og fremst var de nasjonale verdier Olav Haraldsen som kjempet for og døde for. Det var verdier som kom fra en helt annen del av verden, fra det hellige land, via England og Frankrike. 12 ganger dro Olav i vikingferd. Det var lite som var norskere enn det, selv om vi neppe vil se det som en verdi. Sine verdier fant Olav til slutt hos de mennesker han møtte i det kristne Europa, der han på vikingers vis hadde plyndret og herjet. Nettopp til deres tro mot han seg døde i Roman i 1014. For han dreide det seg ikke utelukkende om tro, men også om sivilisasjon. Troen gjør menneskene sivilisert, og sivilisasjonen gir troen en verdig rang. Med kristent, fransk og engelsk statsstyre, lærdom og kunst var det han ville identifisert seg. I årets Olsok-foredrag i Trondheim har Knut Ødegaard sagt at kristningsverket er ikke fullført. Vi er også del av vår arv, at vi skal forkynne den samme Kristus som Olav forkynte. Vi skal, som han, ta alvorlige valg ut fra denne troen. Og vi vet at hans forbønn blir styrkes. For at vi veldig skal kunne feire denne hellige mysterium, for at vi veldig skal kunne be om hellige Olavs forbønn, vil vi bekjenne at vi er synd. Stor seier som enda strålet.
Ingen av oss kan leve uten store og små nederlag, men se på de store ting og la deg inspirere av. Ved begynnelsen av feiringen er det naturlig for oss å forsøke å forestille oss hvem Olav var, og hva hans budskap for etterslekten er. Dette er kloke spørsmål, og det bør oppta oss som tror på den samme Kristus, og som tilhører den samme kirken, med det lille forbehold at budskapet er viktigere enn personen. Sigrid Undset skrev en bok, hun skrev sågar en stor bok og to små, og holdt en rekke foredrag og forfattet artikler om vår himmelkonge. Den siste og korteste og minst kjente ble offentliggjort i tidsskriftet Sankt Olav i 1946. Hun befatter seg med samtidens ironisering i historieskrivning og presse, og mislikte særlig den moralisering som trives på snusfornuftens grunn. Hvorledes kunne denne brutale og ikke helt moralsk uklanderlige person være hellig, var det gjentatt spørsmål. Sigrid Undset hadde svart så mange ganger at hun ikke lenger orket å gjøre det grundig, men påpeker at, nå siterer jeg henne, der er en evig motsigelse i skildringen av de norske misjonskongene, som sannelig av naturen verken var ydmyke eller saktmodige av hjertet, og allikevel la hele sin kraft i kampen for å omvende sitt folk til ham som har sagt, lær av meg, for jeg er saktmodig og ydmyk av hjertet. Bare kjærligheten til Kristus, skriver hun videre, har kunnet fullbyrde de enkelte sjelers omvendelse og gi dem den slagkraft som gjorde at de kunne prege kristendommens merke på Vesterlandenes mangfoldige og uensartede kulturelementer. Den kjærligheten fødtes av troen på Guds kjærlighet. Hellighet begynner altså med Guds kjærlighet til oss, og hellighet betyr vekst. At vi samarbeider med Guds kjærlighet og vil motta det han gir oss. Noen har den måte å vokse raskt inn i dette. Andre, de fleste av oss, bruker lang tid. Det er imidlertid ikke vår natur som avgjør, for det vil være menneskelig overfor dem som i sitt sinn eller i sin bakgrunn har et vanskelig utgangspunkt. Det er vår vilje som settes på prøve. Dette er den mystiske side av Guds kjærlighet til oss, at han vil elskes av oss. Her er begynnelsen på vår hellighet. Fortsettelsen er i den vekst vi vil ta imot, og som Gud gir oss. Ved Stiklestad måtte Olav ville det siste og store stykket vekst for sin hellighet, og i sitt liv for Gud og folk. Han gjorde det, og det er i dette vi ser hans hellighet. Vi kan tenke oss tilbake i tiden, men hverken ta selv eller Olav ut av tid. Han levet i det 11. århundre, vi i det 21. Hvis han skal kunne si oss noe som helst, må vi unnlate å gjøre ham til vår gjenstand. Hans samtidige og generasjonen som fulgte ville ikke forstå oss om vi forsøkte noe slikt. Deres poeng var aldri i historien, men midt i deres liv. De ville fremholde at det var Olav som gjorde noe med dem, som forandret deres måte å tenke på og tro på. Skulle de forstå vår Olsok-feiring, måtte det være ut fra et håp
om at Ola skal gjøre noe med oss. Håper vi det, har vi det samme mål som middelalderens kristne? Og hvorfor skulle vi ellers be om hans forbønn eller beskyttelse i dag? En konge som taper et slag og selv faller i det, vil per definisjon være fortidens mann. Han er den som feilet. Hans makt er brutt. Ikke bare er han tapt, men det han kjempet for er også tapt. En slik konge kunne ha en romantisk appell for sine trofaste tilhengere, men fremtiden ville tilhøre andre herskere og andre tanker. Så er vi nettopp ved det utypiske. Den siste kongen sørget for slag, før slaget, for at det skulle bli lest sjelemesse for dem i fiendens hær som skulle falle. Det gjorde han på forhånd, fordi han regnet realistisk nok med mulighet for å falle selv. Som et åndelig testament for det norske folk kunne han ikke ha gitt oss noe bedre. Også etter døden lar Gud ham uttrykke sin kjærlighet til sine levende fiender. Den kongen som ble drept, helbreder ikke bare sin fiende Tore Bunns sår, eller den blinde stakkar på Stiklestad, men han leget et såret og splittet folk, og gav det syn for tro og rettferdig statsstyr. Flere av de første som trodde på, bevitnet og forsto kongens hellighet, var blant hans motstandere på Stiklestad. De var ikke kirkens eller kongens menn, de ble det. Olavs kropp, som ikke gikk i oppløsning, ble et tegn på kristningsverket. Hans seier, efter det som så ut som det endelige nederlag, har gitt vårt folk håp i onde dager, fra Alfina Åsvei til den andre verdenskrig og vår samtids brutalitet. Det flyter mer blod i Ukraina og Sudan enn vikingene noen gang var ansvarlige for. Hvis vi tar med oss en tanke fra vår hellige konge i dag, la det være at vi, som han, elsker våre fiender på en måte de kan forstå. Det er intet bedre som kan vekke dem til eftertanke. Ingen kristen dyd gjør et dypere inntrykk, og ingen pregning i vår sjel kan gjøre oss mer Kristus lik. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Thank you.